Håkon Dale. Ja. Mr. Mr. Space. Ja, jeg har i hvert fall gjort det til levebrød og utforske verdensrommet, ja. Yes. Som jeg sa før vi trykket på record, så har jeg jo alltid hatt en dyp interesse for det. Ikke på ditt nivå, men på sånn hobbybasis. Det er veldig fascinerende med universet. Men du er jo faktisk astrofysiker. Det stemmer, ja. Og du er en av de som skal tidlig se på databilder fra James Webb-teleskopet. Ja. Som nå er på vei ut i verdensrommet. Ja, i rommet. Den har vel egentlig kommet på plass da, i den, den har det. Den skal ha, ja. Så. Wow. Så nå driver man og tester det ut, og før det skal begynne med regulære observasjoner. Ja? Ok, før vi går inn i James Webb, så hadde det vært kult å liksom starte litt sånn stort og filosofisk, og snakke litt om hvorfor tror du at vi mennesker har på en måte så stor interesse i å utforske universet? Ja, det er jo komplisert spørsmål, men jeg tenker jo at altså, det faget mitt, astronomi da, eller astrofysikk, det er jo ikke noe som man tenker på som noe sånn umiddelbart praktisk anvendelig, at man kan liksom ikke lage brødrister eller oppvaskmaskiner sånn umiddelbart ut fra det vi finner. Og liksom, hvorfor skal man drive med dette når det egentlig ikke har noe nytteverdi, vil kanskje noen spørre, men jeg har jo egentlig to svar på det. Altså for det første så er det jo, det har en nytteverdi, bare at det er på lengre sikt, og vi vet ikke alltid hva den nytteverdien vil være. Mm. Som for eksempel dette med at når man da studerte sola, begynte å studere lyset fra sola og spre det ut da, i de forskjellige fargene, de forskjellige bølgelengdene i et sånt spekter, så man jo sånne mørke linjer i spektret. Og for å forstå dette, så måtte man liksom utvikle da en forståelse av atomer, atomfysikk og kvantefysikk etter hvert, for å forstå hva som skjer i stjerner, og for å forstå det lyset vi mottar fra stjerner. Og kvantefysikk har jo liksom gitt mange, mange praktiske anvendelser i elektronikk og ja, alt mulig vi bruker i hverdagen i dag. Mm. Så det er jo et praktisk formål sånn sett. Altså, vi kan finne ting som vi ikke vet hva vi skal bruke til, sånn rent umiddelbart, men som da vil lede til ny fysikk som etter hvert gir ny teknologi som kommer samfunnet til nytte. Og så er det en annen måte at altså for å gjøre bedre og bedre målinger, så må vi utvikle instrumenter som er mer følsomme, som gjør ting som ikke man har klart å gjøre før. Altså det er rett og slett teknologiske utfordringer da, som man må lage instrumentering som da senere gir spin-offs. Altså for eksempel da, man lager apparater som måler røntgenstråling fra verdensrommet, som man senere kan bruke på et sykehus, for eksempel. Da. Ja, så teknologisk utvikling også. Ja. Og så handler det jo også om at vi utdanner folk, unge, smarte folk, til å gjøre ting som er veldig vanskelige, og bruke verktøy som er veldig anvendelige når det gjelder avansert databehandling og så videre, som da de kan anvende senere når de kommer ut i arbeidslivet på andre, mer praktiske formål. Men alt dette her er jo liksom å si at nei, men det er jo faktisk også praktisk anvendelse av det, og det er helt riktig, og det er viktig.
Samtidig så har du jo det aspektet at dette er jo på en måte en del av altså det er jo i kulturen vår så er det jo mye vi gjør ikke fordi det er noe umiddelbart nytte av det. Altså alt som har med kultur å gjøre, altså musikk, poesi, litteratur, altså det er på en måte også en del av menneskelig kultur. Dette å undre seg over hva som er der ute, prøve å utforske det, prøve å komme litt lenger. Så det å liksom bygge sånne kjempeavanserte teleskoper, sånn som James Webb-teleskopet, da, det er jo på en måte en slags, du kan si, monument over menneskelig sivilisasjon, på samme måte som ja, pyramidene var det, og så videre. Det at man kan bygge noe som er så avansert, som gjør at man ser enda lenger ut, man, både sånn rent konkret og i mer overført betydning, at man ser lenger enn man har gjort før. At man får vite ting som man har lurt på, at man også stiller nye spørsmål ut fra det man, man finner. Altså, man får ikke bare svar på spørsmål, man får nye spørsmål, ikke sant, ja. Når man finner ut noe. Og så finner man ut ting som man ikke ante. Altså, plutselig dukker det opp ting som man på en måte ikke hadde lett etter, ikke sant? Overraskelser, helt nye ting, som fenomener, objekter som man ikke hadde forestilt seg, som dukker opp hver gang man på en måte bygger et instrument, et teleskop, som er mye mer følsomt enn det man har hatt tidligere. Så jeg tenker jo at det er en dyp del av menneskets natur, det å være nysgjerrig. Og dette er jo på en måte en av måtene vi kan tilfredsstille vår nysgjerrighet på, da. Det er å utforske verdensrommet. Mm. Det er liksom noe iboende i oss. Ja. Noe som vi har jo alltid sett opp, kanskje mer før enn nå. Altså sånn som mennesker som ikke har teleskoper eller jobber med teleskoper, som bor i byer, ser dessverre ikke så mye opp, ikke sant? Men det er sant. Det ligger nok noe i vår natur og noe på en måte nesten programmert inn i oss over mange, mange tusen år, at vi har sett mye opp og undret. Ja, det tror jeg absolutt. Mm. Ja. Og det tror jeg er en verdifull del av vår natur som vi bør dyrke. Ja. Ja. Og så er det jo dette tillegget med at på en måte det er jo mysterier med det som er der ute, så, som man undres over. Ja. Ja. Som er spennende, som er liksom, wow, hva er dette her? Mm. Hva finnes der? Man kjenner liksom det kiler litt i magen når man tenker på disse mysteriene og disse store tankene om hva er det som finnes der ute. Ja, det stemmer. Hva synes du er, eller du kan svare enten fra deg eller på en måte fra forskningsstandpunkt, men hva er liksom noen av de store mysteriene? Ja, vi har jo flere store mysterier. Og et av mysteriene er jo selvfølgelig om det finnes noe liv der ute, ja, på andre planeter enn vår egen. Og det er jo veldig, veldig vanskelig å svare på. Du har de som er veldig optimistiske og de som er veldig pessimistiske når det gjelder å finne liv. Og så er det jo spørsmål om hva slags liv som er mulig å finne. Altså er det bare snakk om enkle organismer, altså helt sånn encellede organismer, type bakterier, tilsvarende og så videre. Eller finnes det intelligente sivilisasjoner der ute? Og kanskje noen som har kommet en god del lenger enn oss når det gjelder teknologiutvikling og så videre. Mm. Så det er jo fascinerende spørsmål. Og du kan si, man har jo lurt på dette lenge, ikke sant? Og det har jo vært en sånn gjennomgangstema egentlig i astronomiens historie, at hver gang man finner et eller annet fenomen som er veldig annerledes enn det man har sett før, noe som ser veldig merkelig ut, rett og slett, så er det
noen som med en gang tenker dette må være intelligent liv der ute. Dette må være, dette er det noen som har lagd dette signalet. Så det begynte jo, altså det tidligste eksempelet jeg kom på i farta, det var jo da man fikk etter hvert bedre og bedre teleskoper, og dette var jo på den tiden før man tok i bruk kameraer og fotografi, ikke sant, til å gjøre målinger, så da hadde man teleskoper, man rett og slett så gjennom teleskopene, som i karikaturtegningene, ikke sant, at man hadde speil, altså vanligvis ofte et linseteleskop, sånt langt rør, ikke sant, som man så gjennom, og så rettet det inn mot Mars, og prøvde da å registrere detaljene så godt som mulig. De beste astronomene var jo ofte gode tegnere. Så da var det en italiensk astronom som tegnet overflaten på Mars, og så tegnet inn noe han syntes så ut som streker, som han kalte da kanaler. Som da, det var vel litt sånn der språk, du kan si språkmisforståelse også da, fordi han var italiener, han kalte det kanali, tilsvarende kanaler på norsk, men det ble oversatt i engelsk som channels, og ikke canals. Og forskjellen er jo at, altså, canal, det er jo som Suezkanalen, ikke sant? Noen har gravd den ut, mens channel er jo som den engelske kanal, noe som en naturlig, du kan si, land, hva skal jeg si, ja, noe som naturen har laget da, geologiske prosesser. Så dette ble jo da tolket som tegn på at det kunne finnes en sivilisasjon på Mars, og mye oppstyr rundt det. Og så fikk man jo da etter hvert bedre og bedre teleskoper som viste at nei, det så ikke så mye ut som kanaler likevel. Men den der fascinasjonen med liv på Mars, den har jo liksom, det har jo vært mye, du kan si, populærkultur rundt det, ikke sant? Du hadde den War of the Worlds med H.G. Wells, og senere dette radiohørespillet på 1930-tallet med Orson Welles, som skremte vettet av folk i USA ved å lage en sånn radioteater som gikk på at det var Mars-sporet som invaderte oss. Så det var en lang digresjon da, men det var dette her med liv, og da er liksom dette et eksempel på da at man ser noe der ute, og så tolker man det som et tegn på at det er intelligent liv. Og så har det vel opp gjennom tiden vært flere ganger man har fått underlige signaler, fanget inn underlige signaler fra der ute. Ja. Så et annet eksempel var jo da man oppdaget det som kalles pulsarer. Altså, pulsarer, det er en stjernerest, en såkalt nøytronstjerne, som er omtrent på størrelse med Oslo. Oslo-gryta. Sånn, en rest av en stjerne? Rest av en stjerne. Så ja. Dette er altså en stjerne som eksploderer på slutten av sitt liv. Så eksploderer den, og da får man en rest igjen. Så dette er, det som skjer er at kjernen kollapser og blir til denne nøytronstjernen, mens de ytre det, og så dannes det en sjokkbølge som blåser de ytre delene av stjernen i filler, og gjør at den blusser opp da. Så da kan den lyse nesten like sterkt som altså alle de flere hundre milliarder stjernene i en galakse. Så kan liksom se den ene eksplosjonen lyse like sterkt i noen uker. Så når den sprenger, holdt jeg på å si? Ja, stjernen. Når den sprenger. Ja. Men altså, denne resten som er igjen, denne nøytronstjerna, den er veldig, veldig liten i forhold til den opprinnelige stjernen. Veldig kompakt materie. Og den
spinner vanligvis rundt veldig, veldig kjapt rundt sin egen akse. Så noen av disse spinner jo opp til 1000 ganger rundt i løpet av ett sekund. Wow. Ja, så der, og så er de på størrelse med Oslo. Ja. Ja. Så der blir man svimmel. Ja. Ja. Det, hvis man kunne sitte på overflaten, det er jo flere ting som tyngdekraften blant annet som gjør at det ikke er så jeg håper å si forenlig med liv å sitte på overflaten. Men altså disse spinner rundt, og så er de omgitt av veldig, veldig kraftige magnetfelt. I disse magnetfeltene så er det da partikler, elektroner som spinner rundt i høy hastighet og beveger seg nesten med lyshastigheten. Og de sender ut da det er akkurat som jorda har jo en magnetisk nordpol og en magnetisk sørpol. Og den er jo ikke akkurat på samme sted som den geografiske nordpolen. Så det er det samme på disse stjernene. Men når de spinner rundt, så er det sånn at når disse polene peker mot oss, så mottar vi da en radiosignal. Og når de spinner rundt da, kan si opp til, ja, de første man fant spant rundt kanskje en gang i sekundet eller noe sånt. Men da mottar man jo et sånt blipp da, en gang i sekundet. Et sånt helt sånn regelmessig signal, som er mye mer nøyaktig enn en klokke vi lager her på jorda. Ja. Og det oppdaget man jo da, at det er en sånn sender der ute som sender ut en sånn bip, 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 helt, helt nøyaktig. Hvor lenge kan de stå og spinne sånn? De spinner jo gradvis nedover, altså ja. Spinnhastigheten reduseres gradvis etter hvert, men det tar jo, det går jo over tusenvis av år. Det gjør det, ja. Så det kan være en veldig god klokke da, i mange, i potensielt 1000 år. Ja, ja. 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 Så da man oppdaget først dette signalet da, hun som gjorde det var en student som het i Storbritannia, hun het observert med et radioteleskop. Hun het Jocelyn Bell, eller nå heter hun Jocelyn Bell Burnell. Og ja, det var jo en revolusjonerende oppdagelse. Nå var det jo sånn på den tiden at det var jo faktisk doktorgradsveilederen hennes som endte opp med Nobelpris for denne oppdagelsen, og hun fikk ingenting. Den er kjip. Ja. Så Nobelkomiteen har jo fått høre det en del ganger i ettertid. Særlig liksom at man overser en ung kvinne for en oppdagelse hun har gjort. Ja. Men i hvert fall det de kalte det sånn i starten, det var jo LGM, dette signalet for Little Green Men. Så da tok det jo litt tid før man skjønte at nei, dette er jo faktisk da ikke en sivilisasjon, men dette er jo faktisk da et sånt fysisk fenomen som var. I og for seg så var det jo forutsagt at det skulle dannes sånne nøytronstjerner, men at de skulle sende ut et så kraftig radiosignal som dette, det var vel en overraskelse. Ja. Så dette var nok en misforståelse da, på ja. Noe vi håpte kunne være liv der ute? Ja. Så, men man, altså en av de tingene som gjør det opplagt at dette her ikke er intelligent liv, det er jo at man har et tilfelle hvor man kan, i hvert fall et tilfelle hvor man kan knytte dette veldig tett sammen med en sånn eksplosjon. Altså det var i 1054, så var det da en sånn eksplosjon i vår egen galakse, som dannet en fin tåke som vi, altså gassrestene da, fra eksplosjonen, en fin tåke på stjernehimmelen som vi kaller for krabbetåken. Den er ganske kjent. Så da har man altså denne krabbetåken, og så har man da funnet inni der en sånn nøytronstjerne som spinner, og målt radiosignaler fra den, og ser at gassen har da bredt seg utover fra denne eksplosjonen. Så det er jo en veldig sånn klar demonstrasjon på hva som har foregått da.
at dette her er et veldig voldsomt, men naturlig fenomen. Men også i nyere tid så har man vel lært at det finnes sykt mye planeter der ute? Det har man. Ja, som på den andre siden, på den positive... Det har man. Og det var jo ikke opplagt at det skulle... Altså fram til drøyt 25 år siden, så kjente man jo ikke til noen andre planetsystemer enn vårt eget solsystem. Mm. Så da var det egentlig bare spekulasjoner, eller ja... Hva skal jeg si, educated guess heter det vel, at hvor mange stjerner som ville ha planetsystemer rundt seg. Og da trodde man jo også at hvis man klarte å finne planetsystemer rundt andre stjerner, så ville de ligne ganske mye på vårt eget planetsystem. At du hadde ganske, altså planeter innerst som er sånn omtrent på størrelse med jorda, kanskje litt mindre, kanskje litt større, som da er det vi kaller for terrestriske planeter, altså at de har en fast overflate da, som du kan lande på. Og så litt lenger ute så ville du ha det vi kaller for gasskjemper da, slik som Jupiter og Saturn, som er rett og slett store si, ansamlinger av gass som er kan si, øverst så har du et skylag og så blir det tettere og tettere og tettere innover, men du har på en måte ikke noe sånn fast overflate å lande på. Så man tenkte at andre planetsystemer ville se omtrent sånn ut. Men det man fant var jo i starten spesielt var jo veldig, veldig annerledes. Man fant disse store gassplanetene som var gikk i omløp veldig, veldig tett på stjerna si. Altså innenfor den innerste planeten i vårt solsystem, da, Merkur. Så man kaller det jo for hot Jupiters, altså varme Jupiter-lignende planeter. Og de... Så det er jo... Da fant man jo ut at det er en mye større variasjon i hvordan planetsystemet ser ut. Vi trodde før at solsystem så ganske likt ut som våres da. Ja. Og så lærte vi at nei. Nei. De kan se helt annerledes ut. De kan se helt annerledes ut. Og de planetene man oppdaget først, det var jo de store planetene, altså de med størrelse med Jupiter og kanskje enda større. Og det var hvor mye større er Jupiter enn jorda? Altså hvis du huler ut Jupiter, så er det plass til, jeg tror det er 318 jordkloder. Ja. Så en stor jordklode i så fall. Mm-hmm. Ja. Så, ja. Så det er jo, altså de er jo mye større enn jorda, disse planetene. Mens, som man fant først, men det hadde jo også å gjøre med hvor følsomme instrumenter man hadde. Så de planetene som er med størrelse på jorda, de gir et mye svakere signal da, i målingene. Så det er litt forskjellige måter å finne disse planetene på, og den måten som etter hvert har tatt over, eller som man har vært mest fruktbare, da, det er rett og slett å måle lyset fra en stjerne veldig, veldig nøyaktig hele tiden, og så se at lyset blir litt gradene svakere når det passerer en planet rett foran stjerna. Og den metoden har man brukt blant annet med et romobservatorium som heter Kepler, som fant flere tusen planeter på den måten. Og de var stort sett... De aller fleste planetene man fant, de var større enn jorda, men noen var liksom mellom jorda og Jupiter i størrelse da, mer på størrelse med, altså de hadde en masse som er sånn rundt 10 ganger jordas masse, og det er liksom, du kan si, der går omtrent grensen mellom der man har sånne gassplaneter og der man faktisk har en fast overflate da. Så er det sånn over en viss størrelse så må det være gassplanet? Er det det vi tenker? Ja,
Fordi altså selv om du altså når, de, når disse planetene dannes, så hvis de er hvis de har altså selv om du i utgangspunktet har en kjerne som er fast, så vil de da kunne trekke til seg så mye gass da, at du får en veldig tjukk kappe av gass rundt denne, denne faste kjernen. Mm. Så ja, så man regner med at altså grensen går med rundt de som er 10 ganger tyngre enn jorda, de, de vil være gassplaneter, mens de som er noen få ganger jorda, de vil være mer det man kaller for super earths da, altså super jordkloder supere i den forstand at de er større, ikke at de er noe bedre å bo på. Så ja, så disse, disse fant man etter hvert, disse super earths, og så har man jo, kom man jo da sånn nesten ned til jordas, og man fant vel noen få eksempler på planeter som er på størrelse med jorda da. Fordi man tenker seg jo at disse større planetene, de, der er tyngdekraften så stor på overflaten at det blir være vanskelig for i hvert fall mer avanserte livsformer å eksistere. Så størrelsen på planeten gjør at tyngdekraften blir ja, større? Ja, altså egentlig massen da, men det er jo massen, en sammenheng. Ja. Altså, ja. De varierer jo litt i tetthet, men det, hvis de har omtrent samme tetthet, så vil jo da størrelsen og massen henge sammen. Så for at mennesket skal, skal kunne leve der, kan, hvor mange ganger større enn jorda tror du den kan være da, planeten? Ikke så veldig mye, faktisk. Nei. Men altså, det, det har jo å gjøre med at altså, musklene, ryggraden er ikke i stand til å holde oss oppe da, ikke sant? At det blir vanskelig å gå hvis tyngdekraften blir en del høyere enn det den er på. Men så er det jo da igjen typisk at da tenker man jo sånn som vi ser ut nå. Ja, ja. Det er sant. Og det trenger jo ikke være sånn hvis det er liv på en annen planet. Det er sant. Man kan tenke seg livsformer som er skal si, utviklet, adaptert. Evolusjonen har gjort det sånn at de er tilpasset høy, sterkere tyngdekraft enn det vi har på jordoverflaten. Men så er det jo det med at hvordan oppstår livet da, ikke sant? Og hva er det som skal til for at livet skal kunne utvikle seg i en veldig tidlig fase? Og det man tenker da, det er jo at en viktig betingelse er jo dette med flytende vann. Ja. At det skal eksistere flytende vann på overflaten. Eller ja, strengt tatt, kanskje ikke på overflaten, kanskje også i et underjordisk hav, for eksempel, at det er mulig. Men flytende vann for liksom, å hjelpe til at kjemiske reaksjoner skjer fort nok, da, til at det skal utvikle seg komplekse molekyler som da etter hvert blir til levende organismer på en eller annen måte, som vi egentlig ikke vet ennå. Men, ja, for det er et annet mysterium. Det er et annet mysterium, ja. Og det er litt utenfor mitt fag. Ja, vi kan spare, jeg kan spare den til en annen podcast. Ja. Men, men i hvert fall så tenkte man seg at skal man lete etter liv, så bør man lete på etter steder hvor det kan eksistere flytende vann. Og da handler det jo om, i forhold til planeter, så handler det jo om da at man skal ha en planet med fast overflate, sånn omtrent på størrelse med jorda. Riktig størrelse. Ja, riktig størrelse. Og så handler det om riktig avstand fra stjerna. Ja. Slik at det ikke er for kaldt, slik at det bare er is hele tiden. Eller at det er for varmt, slik at vannet fordamper. Og det igjen kan jo også ha noe med hvor i syklusen stjerna er, ikke sant? Ja, så jeg kan si jorda vil jo ikke for alltid være en beboelig planet, fordi sola vil jo etter hvert bli varmere og utvide seg en del. Slik at forholdene for liv kanskje vil bli bedre på Mars. Og, men da snakker vi da om altså, 1 milliard år frem i tiden. Eller noe sånt. Det er så syke tall man snakker om universet. Ja. Det er det. Ja. Det er litt utenfor det hverdagslige. Ja. Ja, så dette med liv er jo et stort spørsmål. Og
Ja. Så med størrelse, du må ha vann, og så må det være riktig avstand i forhold til egentlig riktig temperatur på planeten da. Ja, ja. Det vel det man på en måte ja. Forutsetning for liv. Ja. Så det handler jo om altså sånn når man oppdager disse exoplanetene som man kaller det, exo altså utenfor vårt solsystem. Det at man kan måle nøyaktig egenskapene til stjerna, for den sender jo ut mye lys, som det rett lett å måle og analysere. Og så kan man si noe om avstanden mellom stjerna og planeten, størrelsen på planeten, og massen til planeten. Men avstanden og hvor mye lys stjerna sender ut, det sier jo noe om liksom, hvor ligger den beboelige zonen da, rundt denne stjerna. Men så har du jo også ting da, som for eksempel dette med drivhuseffekt. Altså drivhuseffekten på jorda gjør jo at overflatetemperaturen her, naturlige drivhuseffekten da, ikke den vi på en måte, det tillegget som vi skaper, men altså det naturlige drivhuseffekten i atmosfæren gjør jo da at overflatetemperaturen er 18 grader varmere enn den ellers ville vært. Men hvor mye drivhuseffekt det er på overflaten til disse planetene man finner, det det vanskelig å si noe om før man har studert atmosfæren i detalj. Ja. Hvilke stoffer den består av og hvor tett den er. Så det er jo noe man har klart å gjøre med disse større planetene, de som du kan Jupiter-størrelse og litt mindre. Har man klart å måle atmosfæresammensetningen til. Men det man håper å gjøre i fremtiden, da, det jo å måle atmosfæren til disse planetene som på størrelse med jorda. Mm. Og da det også da håp om å se tegn i den kjemiske sammensetningen til atmosfæren, om det kan være biologisk aktivitet på noen av disse planetene. Vil James Webb kunne bistå med det? Ja. Ja? Altså, det vil kunne, og forutsetningen her jo at det faktisk, altså det ikke så mange planeter man kjenner i dag som nær oss, nær oss, til at man vil kunne klare å studere dem på den måten. Men man kjenner noen planeter, og da det spesielt et planetsystem som heter Trappist 1, som rundt en stjerne som ligger bare 39 lysår unna. Mm. Bare sånn i astronomisk forstand. Så dette i nabolaget vårt da. ja, helt lokalt. Mm. Nær nabo. Nær nabo, ja. Det det. Nærmeste stjerna ligger jo da drøyt 4 lysår unna. Nærmeste stjerne bortsett fra solen. Så dette jo 39 lysår unna. Og den har hele 7 planeter. Og alle sånn omtrent på størrelsen med jorda. Oi. Noen litt større, noen litt mindre. Og det fine også at denne stjerna en mye mindre stjerne enn sola. Så det betyr at når en planet passerer foran, så blokkerer den en mye større del av lyset. Når stjerna mindre i forhold til planeten, så det mye mer av lyset som blir borte når planeten passerer foran, enn om det hadde vært en mye større stjerne som sola, for eksempel. Så det lettere å se planetene der? Så det lettere å se planetene. Og da det også lettere å studere atmosfæresammensetningen. For det man gjør rett og slett at ser på lyset fra stjerna, og så ser man på da bittesmå endringer i spektret, som da skyldes hvor man leter etter fingeravtrykket fra molekyler da, i atmosfæren til disse planetene. Ja, for du sa det at man på en måte låser seg inn på den stjerna, og så følger man fast med på den over tid? Det når man skal oppdage planetene. Okay, ja. Da må man på en måte stirre på stjerna hele tiden. Mm. Men når man skal
studere atmosfæresammensetningen, så går det på, da har man allerede funnet planeten, og da vet man omløpstiden, og da vet man nøyaktig når den skal passere. Så det James Webb-teleskop skal gjøre, det å se på flere av disse planetene rundt dette Trappist-1, i dette Trappist-1-systemet, rundt denne stjerna, akkurat i det de passerer. Og fordi det signalet så svagt, så vil man antagelig måtte måle en god del passasjer. Altså, jeg vet ikke nøyaktig, kanskje 5, kanskje 10 passasjer, for å få et godt nok signal, da. Og disse passasjene var jo typisk ikke så lenge, kanskje type en time, pluss minus. Så da gjelder det å følge med akkurat da, da. Og så liksom bygge opp signalet. Hva er det beste man kunne lært da i forhold til håp om å finne intelligent liv? Altså det man, intelligent liv er en litt annen historie. Den er litt så, lenger unna. Ja, fordi, ja. Og da kan det hende man må bruke andre metoder, eller sannsynligvis, men det man, du kan si det første steget, eller det man tenker er... eller hva håper man da? Ja, altså, hva er det man liksom man, virkelig håper? Altså det man håper med den type observasjoner jeg har beskrevet, det å finne spor av oksygen i atmosfæren. Fordi på jorda så jo oksygen blir jo produsert da i fotosyntese av levende organismer. Og man tenker seg at hvis livet på jorden hadde dødd ut, så ville oksygenet, sånn gjennom geologiske prosesser, så ville oksygenet da bli bundet til fjell, altså til berggrunnen, bli tatt opp av og ikke lenger være i atmosfæren. Altså kjemiske reaksjoner ville jo, ting oksiderer, ikke sant, binder seg til oksygen i atmosfæren, og så forsvinner oksygen i atmosfæren. Så det ville skjedd helt naturlig. Så man tenker at på andre planeter så det også da nødvendig å ha en eller annen kjemisk reaksjon som foregår i levende organismer for å vedlikeholde nivået av oksygen i atmosfærene. Så hvis vi finner oksygen, så det da et godt tegn på at det kan finnes biologisk aktivitet på disse planetene, eller en av disse planetene. Så problemet jo da at det ikke så mange planeter man klarer å studere på den måten, selv med James Webb-teleskopet. Så vi kan prøve å finne flere, antagelig så har vi ikke funnet alle enda som innen rekkevidde for James Webb. Hva er rekkevidden da? For å kunne finne oksygen på en... Det nå har jeg ikke noe sånn nøyaktig tall i hodet, men jeg tror det snakk om... 100 lysår eller noe sånt. Jeg tror det vil være vanskelig hvis vi snakker om jordlignende planeter da. Hvis vi snakker om større planeter, så vil det være en god del lenger ut. Da snakker vi kanskje om 1000 lysår eller et par tusen lysår. Så det en slags utvikling da. Først, som du sa, så fant man de store planetene, for de var lettest å se, så fant man ut at wow, det finnes også mindre jordlignende planeter, men det mye vanskeligere å se. Ja. Men vi har lyst til å prøve å sjekke om det noe oksygen der. Ja. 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 Og så, hva skjer hvis vi finner ut det? Ja, det jo spennende. Sånn, hva neste steg? Det jo andre ting man kan se etter ved å måle lyset som blir reflektert da, fra overflaten til disse planetene. Som for eksempel på jorda, hvis man hadde hatt et veldig følsomt instrument som studerte lyset fra jorda på 20, 30, 40 lysårs avstand, så vil man kunne se hvordan lyset endrer seg avhengig av hvilken del av jorda som blir belyst. Altså hvis det hav, så vil det lyset være blått. Hvis du ser
Sahara-ørkenen, så ville lyset ha en annen farge. Og hvis du da ser Amazonas-området, for eksempel, med regnskog, så vil du kunne se grønne fargen fra klorofyllet da, i junglen der. Så det er jo sånne ting som man også kan lete etter. Da. Mm. Og kanskje endringer som skyldes årstider, endringer i vegetasjon. Og du kan jo si, hvis vi hadde nå funnet ut og trodde var oksygen på en av disse 7 planetene, så ville det vel kanskje igjen vært et initiativ da, for å utvikle et enda kraftigere instrumenter og teknologi og nye måter å undersøke og forske. Det ville være en veldig god motivasjon for det. Ja. men så har man jo også, i tillegg til James Webb-teleskopet, så har man jo også teleskoper, da, en ny generasjon kjempeteleskoper som er under planlegging og delvis bygging allerede på bakken. Ja. Som da vil, altså, være følsom på litt andre bølgelengdeområder og kunne utfylle James Webb-teleskopet. Mm. Så fordelen med å bygge et teleskop på bakken, det er at du kan bygge det større. Da kan du samle mer lys og være mer følsom. I hvert fall for den type lys, da, eller bølgelengder som slipper ned gjennom atmosfæren. Så litt av fordelen med James Webb er jo at den da måler lys på en del bølgelengder som atmosfæren ikke slipper gjennom noe særlig. Mm. Noen av disse teleskopene, altså, når jeg sier kjempeteleskoper, altså de største teleskopene man har i dag, optiske teleskoper, altså teleskoper som måler synlig lys, de har et diameter på speilet på 8-10 meter. Så det er liksom dagens generasjon av kjempeteleskoper. Det er ikke så stort, eller? Nei, men... Hva er next gen? Altså next gen, altså det mest ambisiøse, det er det jo da, det bygges nå i Chile. Det er det europeiske sydobservatoriet, ESO, som står for. Det vil da ha en speildiameter på 39 meter. Det er ganske mye heftigere. Ja. Så det er liksom lengden på en Boeing 737. Liksom. Mm. Og det er speilet, og så må du jo da ha selve teleskopstrukturen rundt, og så må du ha en kuppel som dette er plassert i. Så da blir det ganske... Wow. I Atacama Desert, eller? Det er i Atacama-ørkenen, ja. Yes, der har jeg vært, vet du. Ja. Og sett på stjerner. Ja. I teleskop. Ja. Så det er jo... Der er det veldig tørt. Veldig få regnværsdager. Det er vel noen steder der det ikke har regnet på 300 år, tror jeg. Wow. Så. Ja. Altså, det er det mest utrolige naturopplevelsen jeg har hatt i livet, i hvert fall. Jeg husker vi sto på en topp, og når vi så den ene veien, så vi 3 vulkaner. Når vi så den andre veien, så det ut som Mars. Og når vi så den siste veien, så det ut som, ja, det var sånn Salt Lake, sånn, bare sånn helt hvitt salt. Ja. Ja. Så det var et unikt sted. Ja. Og optimalt, som jeg har skjønt, for å se ut i verdensrommet. Da. Altså hvis man skal bygge et teleskop, så er det et godt tips å se etter steder som ligner på Mars. Det vil si at det ikke er noe vegetasjon der. Hvis det ikke er noe vegetasjon, så er det stort sett ikke så mye nedbør, og da er det heller ikke så mye skyer. Mm. Og i tillegg så har man veldig stabile luftmasser der. Ja, for det er jo... Å være ute på natta der og se på stjernehimmelen. Man sier jo det ikke sånn, når man drar på hytta her i Norge og ser på stjernehimmelen, så er det helt fantastisk. Der var det helt, helt vilt. Ja. Ja. Ubeskrivelig hvor klart du så stjernehimmelen. Altså det som er spesielt med den sørlige halvkule, det er jo at på den sørlige halvkule så ser vi
kan vi se innover mot du kan si sentrum av vår galakse da, hvor det er størst tetthet av stjerner. Så her i Norge så kan vi jo se melkeveibåndene på himmelen. Altså, vi lever jo i en sånn diskosformet galakse, ikke sant? Hvor vi er sånn et stykke ut i en av spiralarmene. Og fordi denne da disken, denne skiven er ganske flat, så vil vi jo da se dette. Når vi sitter inne i den, så ser vi det som et bånd på himmelen. Men så er det jo da en høyere tetthet av stjerner i midten av denne diskosen. Og sett fra oss, vårt ståsted da, i Norge, så er sentrum av Melkeveien, sentrum av vår galakse, det er i den retningen hvor sola står i desember. Ja. Det vil si det er så vidt over horisonten her i Oslo og under horisonten i Nord-Norge. Mm. Så det gjør at det ser jo ikke så veldig spektakulært ut. Mens da hvis du er i Atacama-ørkenen i Chile, på riktig tid av døgnet og årstid, så vil du jo da kunne se denne i zenit rett over deg. Og det er en stor naturopplevelse. Mm. Og at i tillegg ser du som Mars, det gjør det litt ekstra spesielt å være der. Det gjør det. Men ok, jeg skal bare nevne at ikke sant, den røde tråden i denne samtalen her, det blir jo selvfølgelig James Webb-teleskopet. Mm-hmm. Og nå har vi snakket om et av de store mysteriene, og det er liv på andre liv ute i universet, som er veldig spennende, hvor det er både folk som er optimistiske og folk som ikke er så optimistiske. Og det er jo også noe med unikheten av det å skape liv, da. Ja. Det er jo rett og slett en del spørsmål som bare blir gjetninger. Ikke sant? Ja. Ok, kult. Neste mysterie. Starten på universet. Ja, jeg kan si vi har jo i dag en sånn standard modell da, for hvordan universet har utviklet seg. Som vi kaller for Big Bang, egentlig. Det har jo med starten. Og det stammer jo, du kan si, fram til slutten av 1920-tallet, så trodde man jo at universet var statisk, at det ikke endret seg med tiden. Men så fant man jo da at når man målte hastighetene til galakser, om de beveget seg mot oss eller fra oss, så fant man ut at de aller fleste galaksene beveget seg fra oss. Det fant man egentlig ut allerede tidligere på 1900-tallet. Men da var det bare en håndfull galakser man hadde målt. Så da tenkte man at okay, det kan være noe lokalt, det kan være noe tilfeldig. Men så målte man flere galakser og på større avstander og fant ut at de beveget seg vekk fra oss. Og da var det to astronomer, det var Edwin Hubble i USA, som Hubble-teleskopet er oppkalt etter, kjente romteleskopet, og Georges Lemaître, det var en belgisk astronom, så de fant uavhengig av hverandre ut at det er en sammenheng mellom hvor langt galaksene er vekk fra oss, og hvor fort det beveger seg vekk fra oss. Så alt flyr vekk fra oss, og jo lenger unna det er, jo fortere flyr det vekk fra oss. Så da har man to muligheter for å forklare dette her. Mm. Det ene er at vi sitter i universets sentrum, og at på en eller annen måte så altså har det skjedd en eksplosjon eller noe sånt, og så flyr bitene vekk fra oss. Det er en mulighet. Men det er jo litt sånn problematisk, fordi man skal liksom ikke være så veldig langt unna det senteret for at man ville målt det annerledes, ikke sant? At noen ville vært på vei mot oss, og noen ville vært på vei fra oss. Men sånn ser det ikke ut.
Og det er litt sånn i strid med, du kan si det, du kaller for det kopernikanske prinsipp, ikke sant? Kopernikus sa at jorda er ikke sentrum for universet, så jorda går rundt sola og så videre. Men at vi plutselig skulle havne tilbake i sentrum, det var ikke så veldig tiltrekkende tanke, egentlig, for astronomer. Hvordan skal man forklare det, liksom? Men det andre alternativet, det er rett og slett at sånn ser det ut fra alle steder i universet. Uansett hvor man sitter, så vil det se ut som galaksene flyr vekk fra deg. Og det skyldes rett og slett at man kan sammenligne det med om man... en vanlig bilde som brukes ofte, det er jo at dette her er som en bolledeig med rosiner som hever seg, som eser ut. Og da vil det jo være sånn at uansett hvilke... Og da er det galaksene som er rosinene, mens bolledeien er liksom selve rommet da, mellom galaksene. Så deien utvider seg. Så uansett hvilken rosin du sitter på inne i denne deien, så vil jo de andre rosinene fjerne seg fra deg. Og jo lenger unna de er, jo fortere vil den hastigheten være. De fjerner seg med. Så det er jo, kan si, ideen. Det er jo... konseptet man har for universet i dag, det er at det er, du kan si, det ser likt ut alle steder, så det er homogent. Det er ikke noen sånn foretrukken posisjon i universet hvor ting ser helt annerledes ut. Nei. Og universet utvider seg. Men det er foretrukken sted hvor det har på en måte begynt, eller er yngre? Det er ikke det heller? Nei, så det har begynt overalt. Det har begynt overalt? Ja. Ja. Hvis du da snurrer, tenker deg at nå flyr ting vekk fra hverandre, men hvis du da snurrer den filmen baklengs, måler hastigheten, så vil du da komme til et punkt hvor avstanden mellom oss og andre galakser var uendelig liten. Ja. Og hvis du filmer den bolledeien, ja, og så spiller du den tilbake, ja, så blir den bolla en bitteliten til slutt. Ja. Så, ja, ekte bolledeig blir jo ikke det da. Men, i dette tilfellet, ja, så analogi, altså, bildet bryter litt sammen der. Ja, ja. Men, folk skjønner hva vi mener. Ja, det håper det. Ja. Så da har du da et tidspunkt, et endelig tidspunkt i fortiden, som vi i dag vet er 13,8 milliarder år siden, hvor da avstanden var uendelig liten mellom oss og alt annet i universet. Som vi kan observere. Da vet man jo at... Så det er derfor sier man at alderen til vårt univers er 13,8 milliarder år. Ja. Ja. Så du kan si du har jo to ting til som bygger opp omkring den modellen da, som er blitt hetende Big Bang-modellen, eller standardmodellen for kosmologi, kan man også kalle det. Og det er bevegelsene til galaksene. Og så har du to ting til. Det er at altså, når ting var tettere, så var det også varmere. Så på et gitt tidspunkt, som var tidligste fasen av universets historie, så var det så varmt at du hadde på en måte bare en sånn varm suppe av stråling og partikler. Før det var planeter og stjerner. Lenge før det, ja. Ja. Så da snakker vi om de første 400 000 år av universets eksistens. Så da var det bare en sånn suppe, så det var liksom, hvis man da var der, så ville det være som å sitte inne i en sky omtrent da, at det var ugjennomsiktig. Men så etter hvert som det ekspanderte, så kjølte det seg ned, og da ble universet gjennomsiktig. Så det som skjedde var at, kan si, atomer og atomkjerner gikk sammen og ble til atomer. Ikke bare
partikler, atomkjerner og frie atomkjerner og frie elektroner. Men normale atomer. Så når det skjedde, så kunne da så ble universet gjennomsiktig. For når du hadde en haug med sånne partikler, altså elektroner da, egentlig, som da er det som svirrer rundt atomkjerner i et, nøytralt atom, et vanlig atom. Disse elektronene, de ville hele tiden støte borti, når de var frie, så ville de hele tiden støte borti lys, altså lyspartikler, slik at lyset endret retning. Så det er litt som når du sitter i en sky, så vil hele tiden lyset da endre retning, fordi du har en eller annen liten dråpe som, i den skyen som lyset treffer, og så sendes den i en litt annen retning. Men når universet utvidet seg, så fikk du da koblet sammen elektroner og atomkjerner, og lyset kunne passere uhindret. Det traff ikke noen elektroner lenger. Og det lyset, det kan vi observere i dag. Altså det, den strålingen da, som ble på en måte frigjort, som ble... Når det ble sluppet liksom løs. Når det ble sluppet løs, ja. Så kunne da det passere uhindret gjennom universet. Og da, selvfølgelig i løpet av de milliarder av år, så ville jo da ha, det lyset ha beveget seg langt milliarder av lysår. Men hvis vi da ser milliarder av lysår utover egentlig, så ville vi jo da kunne se den strålingen akkurat i det øyeblikket den ble frigjort da. For du ser ikke innover i universet? Nei, du kan si, altså det vi gjør er egentlig å se tilbake i tid. Ja. Så når vi ser utover, altså alle stedene i universet er på en måte like. Universet er homogent, det er ikke noe foretrukken sted, men det vi gjør når vi ser utover er at vi, fordi lyset bruker tid på nå, så ser vi lenger og lenger tilbake i tid. Så, og hvis vi ser kanskje en milliard lysår ut, så har jo lyset brukt en milliard år på å nå oss. Da ser vi en milliard år tilbake i tid, og ser hvordan universet ser ut da. Og det vi ser da, det er at universet på den tiden, det ser omtrent ut sånn som i dag. En milliard år, det er, da var ting kommet på plass omtrent sånn som det ser ut nå. Men hvis vi ser da nesten 13,8 milliarder år, eller altså tilbake til den tiden da universet var 400 000 år gammelt bare, 400 000 år etter Big Bang, etter starten, da ser vi altså denne strålingen. Er det uavhengig av hvor opp i himmelen du ser? Ja, ja. Så det kommer... Så du kan gjøre det fra hvor som helst, ja, på jorda? Ja, så det, du mottar, vi mottar denne strålingen fra alle retninger. Ja. Ja. Og det ble jo oppdaget ved en tilfeldighet egentlig på 1960-tallet av kan si, to astronomer som hadde bygget et radioteleskop for å studere helt andre ting. Og så så de av denne støyen da, som for dem var irritasjonsmoment, at de ikke klarte å bli kvitt den, og den kom fra alle retninger. Og de prøvde jo å bli kvitt denne støyen. De lurte på om det kanskje var, det var noen duer som hadde bygd noe rede i dette radioteleskopet, og lurte på om det var noe, altså stråling fra denne, fra dueskitten da, som hadde samlet seg på radioteleskopet. Så de renset radioteleskopet, og støyen var der fortsatt. Og til slutt så skjønte de at dette kommer faktisk fra verdensrommet. Så det er det vi kaller for den kosmiske bakgrunnsstrålingen da. Og den kan vi måle. Den er blitt målt veldig nøyaktig. Du kan si hvordan denne strålingen er, fordeler seg på forskjellige bølgelengder da. Du kan si spektret, om du vil, til denne strålingen. Og den stemmer perfekt overens med det man skulle forvente da, ut fra Big Bang-modellen. Ja.
Og det man også har klart å måle, det er sånne ørsmå variasjoner i hvor mye stråling man mottar fra forskjellige retninger. Så jeg sa at det kommer fra alle retninger, man mottar denne strålingen fra alle retninger på himlen, men det er noen bitte, bitte små variasjoner. Så det er snakk om en 100.000 del eller noe sånt. Og fra sted til sted på himlen. Og de variasjonene, det skyldes jo da at du på en måte i denne suppa da, gass og partikler, gass og stråling, partikler og stråling, som du hadde tidlig i universets historie, så var det bittesmå ujevnheter. Og de ujevnhetene, det er det som på en måte har vokst og vokst og vokst og blitt større og større klumper, og etter hvert blitt da til stjerner og galakser. Så da har man en modell da, som er basert på at man har målt denne strålingen, man har målt disse ujevnhetene, og så er det ganske sånn godt kjent fysikk da, som forteller deg hvordan disse ujevnhetene, hvordan disse klumpene skal ha vokst siden denne bakgrunnsstrålingen ble frigjort 400 000 år etter Big Bang. Hvordan de skal ha vokst og da blitt til galakser og så videre. Wow. Og det stemmer veldig, veldig godt overens med det ja. Vi måler. Så her har vi på en måte... Du kan måle i strålingen og se disse variasjonene. Ja. Og utifra det kan du regne ut. Ja. Altså det er jo... Ja. Ja. Du kan regne ut, og da handler det om... altså det er flere måter å gjøre det. Du kan liksom gjøre det med penn og papir når det gjelder de statistiske egenskapene til disse klumpene. Altså hvor, du kan si hvor store variasjonene er da, fra sted til sted. Hvordan, kan si, hvor stor forskjell det er på de områdene hvor det er mye klumping og lite klumping, sånn rent statistisk. Hvordan kontrasten egentlig øker da, kan du si, mellom klumper og ikke klumper gjennom tiden. Det kan du regne med penn og papir, men så har du også da datamaskinsimuleringer som kan gjøre dette her mer avansert. Og da kan du finne de galaksene etterpå, eller? Da kan du på en måte nesten starte, du kan gi som input da til disse datamaskinsimuleringene den klumpingen som var i starten. Og så lager du en helt sånn tilfeldig, kan si, en tredimensional kube, da. Så hvor du bare tilfeldig plasserer klumper som er klumpet på den samme måten, ikke sant, i starten. Og så kjører du dette her i tid, fremover. Du ser på da, primært så er det jo da tyngdekraften som virker, og du kan si tyngdekraften fra klumpene vil trekke til seg materie fra områdene rundt. Så hvis du har mindre klumper i nærheten, så vil de trekkes mot de større klumpene. Og så kanskje smelte sammen, så får du enda større klumper. Og sånn får du da bygd opp galakser, at du har små galakser som blir til større galakser, og galakser som samles i hoper av galakser, altså galaksehoper. Og galaksehopene, de samles i det vi kaller for superhoper, altså hoper av galaksehoper, som igjen danner strukturer som er sånne mer sånn trådlignende filamenter. Da. Så hvis vi i dag måler posisjon og avstand til galakser rundt oss, så ser vi akkurat at den strukturen, at de er liksom organisert i sånne klumper, galaksehoper, som da igjen er forbundet med sånne filamenter av galakser. Så man har et sånt veldig godt og konsistent bilde av hva som har foregått fra, kan si, 400 000 år etter Big Bang og frem til i dag, som stemmer overens med mange, mange forskjellige typer observasjoner. Ja. Men så har du, da har vi snakket lenge allerede, men du har en tredje ingrediens. Altså nå har vi snakket om at universet utvider seg, at galaksene flyr fra hverandre, og så har vi snakket om denne kosmiske bakgrunnsstrålingen fra 400 000 år etter Big Bang. Men så er det også noe som skjedde i de første minuttene etter Big Bang,
Og det er at man fikk dannet de letteste grunnstoffene. Altså de som da har de letteste atomkjernene, sånn som hydrogen og helium i første rekke. Og så det er de to letteste, og så har du noen andre stoffer som litium og beryllium, så er det de som kommer etter der da, som ble dannet også i små mengder. Og altså, man kan regne da på tetthet og temperatur og kan si innholdet da av materie på den tiden, hvor stor var tettheten i universet til et gitt tidspunkt, sånn de første minuttene, og da ut fra det finne ut hvordan ble disse dannet, fordi det som skjedde er jo det samme som skjer i sola og i en hydrogenbombe, at rett og slett de lette atomkjernene krasjer sammen og blir til tyngre atomkjerner, altså fusjon da. Mm. Fusjon, det samme som skjer i fusjonsreaktor. Så da får du bygd opp fra hydrogen, så får du bygd opp helium, og så får du bygd opp tyngre grunnstoffer som litium og sånn. Og disse reaksjonene, de skjer da i løpet av de første minuttene, og det som avslutter de er jo rett og slett at universet utvider seg så mye at det er for lang, stor avstand mellom disse atomkjernene, at de ikke vil kunne krasje sammen lenger. Og dette var helt i begynnelsen. Så dette var helt i begynnelsen. Oi. Trodde den var på lydløs, men det er noe. Sånn. Ja. Ja, så det var helt i begynnelsen. De første få minuttene. Da ble det dannet de letteste grunnstoffene gjennom disse fusjonsprosessene. Og teorien vil jo da forutsi hvor mange det vil være, forholdet mellom disse grunnstoffene, hvor mye er det av hydrogen, hvor mye er det av helium, og hvor mye er det av litium, og så videre. Og så finnes det jo litt forskjellige varianter av disse forskjellige typene, altså det vi kaller for isotoper, fordi de har jo kan ha forskjellig antall nøytroner i atomkjernen, men fortsatt være samme grunnstoff. Så hydrogen har jo da, hvis du har ett nøytron i tillegg til protonet i atomkjernen, så skal det deuterium for eksempel. Og sammen med helium så har du jo da noe som heter helium 3 og helium 4, avhengig av hvor mange nøytroner som er i atomkjernen. Så da har du flere sånne lett grunnstoffer og isotoper som teorien forteller deg hvor mange blir dannet av disse i Big Bang eller etter de første få minuttene av universets historie. Og så kan man da gå ut i universet og måle, stemmer det overens med teorien? Og det man har funnet ut, det er jo at det stemmer veldig godt overens med den teorien. Så da har man enda en, du kan si, viktig type uavhengig bekreftelse på at Big Bang-modellen er riktig. Ja, når jeg sier at det stemmer godt overens, så er det en del sånne tekniske detaljer jeg ikke går dypt inn i, for å si det sånn. Ja. Det er, men disse tre faktorene gjør at man har større tro på da, Big Bang. Ja, så da har man en modell som forklarer veldig mye. Men så er det to, det er på en måte, de tre tingene er på en måte det som er grunnsteinene til Big Bang-modellen. Men så har vi jo da noen store ukjente spørsmål knyttet. Med modellen? Eller? Ja, med ingrediensene i modellen. Ja. Fordi nå har jeg snakket om atomer og atomkjerner og stråling og så videre. Og dette er jo, du kan si, den type materie vi kjenner. Altså vanlige atomer som vi har rundt oss, som vi består av.
som stjerner består av, som planeter består av. Men, gravitasjon. Så, ja. Ja. Men gravitasjon måler man også da fra noe man kaller for mørk materie. Altså, så hvis man for eksempel ser på hvordan stjerner beveger seg rundt i en galakse, og så ser man på hvor mange stjerner som er i galaksen, og gass og så videre. Så det er alt det sender ut stråling som man kan måle. Så man kan regne på hvor mye materie finnes det der. Hvor mye masse er det i den galaksen. Og da er det sånn at hvis man ser på stjerner helt i utkanten av galaksen, så vil de bevege seg omtrent sånn som, ja, selv hvis du har en sånn skive da, en spiralgalakse, så går det jo i, ikke helt sirkelrunde baner, men ikke så langt unna, rundt sentrum. Mm. Så det er litt sånn som planetene beveger seg rundt sola i solsystemet. Og hvis du er i utkanten, så vil nesten all massen være innenfor. Og da tenker man at hvis all massen er innenfor, så blir det sånn som planetene rundt sola, at de innerste planetene de beveger seg veldig fort, sånn som Merkur har en veldig høy banehastighet rundt sola. Vi som er lenger unna, vi er litt lavere, og så har du Neptun som er lengst ut, som beveger seg ganske sakte i forhold til oss rundt sola. Og dette er liksom sånn helt fysikk som er kjent fra Newton, ikke sant? Ja. Så dette er jo enkelt og greit å regne på. Men hvis du ser på stjernene i utkanten av en galakse, så beveger de seg ikke slik. Da vil man tro at, ok, hvis du har en stjerne som er på en viss avstand, så har den en gitt hastighet. Hvis du går enda lenger ut og ser på en stjerne som ligger enda lenger ute, så vil den bevege seg saktere. Og enda lenger ute, så vil den bevege seg enda saktere. Men det man ser, det er at hastigheten endrer seg ikke. Nei. Mm. Så hastigheten er like høy på de som ligger lengst ute, de stjerner som ligger aller lengst ute, på de som ligger litt innenfor. Og den forklaringen man har på det, som er den foretrukne forklaringen i dag, det er at det er en veldig mye materie som man ikke ser, det man kaller for mørk materie. Og det er en type materie da, som ikke sender ut stråling på noen måte. Du kan ikke se det, du kan ikke måle det. Altså du kan måle det indirekte ved å se på hvordan det påvirker ting du kan se. Altså gjennom tyngdekraften. Men du kan ikke måle selve materie. Bare kraften til det. Ja, du kan måle tyngdekraften og hva den tyngdekraften gjør. Og da kan man tenke seg at ok, men kanskje det bare er en type normal materie da, men som av en eller annen grunn ikke sender ut noe særlig mye stråling. Men så er det jo det at Big Bang-modellen blant annet, den sier jo noe om hvor mye, og den bakgrunnsstrålingen, hvis man måler disse ujevnhetene jeg snakket om i bakgrunnsstrålingen, så vil ujevnhetene være litt annerledes hvis det er mer, høyere tetthet av vanlig materie, vanlige atomer. Da ville, hvis man skulle prøve å forklare denne mørke materien med at det bare er vanlige atomer som av en eller annen grunn gjemmer seg, ikke sender ut noe lys som vi har klart å måle til nå i hvert fall, så ville dette mønstret i bakgrunnsstrålingen sett annerledes ut. Så det stemmer ikke helt. Så det man tror da er at dette er en form for materie, en form for partikler da, antagelig, som ikke sender ut lys. Og som ikke da er kjent i dag. Det er type partikler som man ikke har klart å påvise, altså for eksempel i CERN-laboratoriet, denne partikkelakseratoren i Schweiz. Du klarer ikke å finne dette partiklet? Nei. Nei. Foreløpig? Foreløpig. Fordi det man gjør der, det er jo at man krasjer sammen, man sender, det har jo en sånn ring under jorda, hvor da man da
akselererer opp partikler i hastighet som er nesten lysets hastighet, og så lar man de krasje, treffe hverandre i motsatt retning, kollidere, og så i den kollisjonen, som da har så høy energi på grunn av de høye hastighetene, så dannes det en skur, en haug med nye partikler. Og så prøver man å analysere det, hva slags partikler er det som har blitt dannet, og så ut fra det se om det er noe nytt da, som man ikke, en partikkel som man ikke visste om fra før. Mm. Og det har man ikke, altså, man har funnet nye partikler som man på en måte ut fra teorien regnet med ville eksistere, men ikke noen partikler som kan forklare hva den mørke materien er. Altså, de har ikke riktig egenskapen til å være mørk materie. Så det er et stort mysterium, og det har, altså, de første indikasjonene fikk man jo allerede på 1930-tallet, når man så på hvordan galaksene beveget seg i en galaksehop, og så at galaksene hadde så stor hastighet at de ville rett og slett fly fra hverandre, at denne galaksehopen ville bli oppløst da, hvis ikke det var noe ekstra masse der som holdt galaksene på plass gjennom tyngdekraften. Og så var dette her noe som skurret i bakhodet til folk, men som man kanskje ikke tok helt alvorlig de neste 40 årene. Og så på 70-tallet så kom det bedre målinger av hvordan gass spesielt, men også stjerner, beveget seg i utkanten av galakser. Og da skjønte man at her trenger man mørk materie for å forklare dette. Og så kalte man det mørk materie fordi det er mørkt og man ikke kan se det. Ja, det er rett og slett fordi det ikke sender ut lys eller annen type elektromagnetisk stråling da, som vi kan måle, eller har klart å måle. I hvert fall. Men så har du jo da, kan si, du har jo i prinsipp et annet alternativ, og det er at rett og slett tyngdekraft, vi forstår ikke tyngdekraften riktig, at på små avstander, og små, da sier jeg for eksempel avstanden mellom planetene i vårt eget solsystem. Vårt solsystem for eksempel, ja. Ja, da fungerer det sånn som vi har lært fra Newton, altså med de korreksjonene man har fra relativitetsteorien til Einstein da. Så da har vi en god teori for tyngdekraften, hvordan den fungerer på små avstander, men hvis du har veldig store avstander, sånn som da størrelsen til en hel galakse, eller enda større avstander, så fungerer tyngdekraften annerledes. Altså at den er litt, ja, den hvordan tyngdekraften avtar med avstand er annerledes enn det standard teori da skulle tilsi. Så det er i prinsippet en mulighet, og folk har jo prøvd og prøvd i mange år å lage teorier som da endrer litt på tyngdekraften. Så det de kaller for modified gravity og så videre. Problemet er at hvis man gjør det, så kan man forklare for eksempel hvordan stjerner beveger seg i en galakse. Det kan man få til. Men hvis man da bruker det på andre ting, for eksempel da, hvordan ting har utviklet seg og klumpet seg fra bakgrunnsstrålingen, eller fra 400 000 år etter Big Bang og frem til i dag, så funker ikke det. Altså hvis man putter dette inn i en datamaskin og regner på det, så kommer man ut med noe som ser helt annerledes ut enn universet i dag. Så da virker det jo som man er støkk med at dette her er faktisk en form for partikkel da. Men som man enda ikke har funnet. Og det er det mange som leter etter. Og det er det mange som leter etter. Ja. Og du kan si, vi som er astronomer, det er jo ikke vi som til syvende og sist kommer til å finne selve partiklen. Fordi da må man ha et laboratorium og kunne påvise det i et laboratorium. Altså for eksempel i CERN-laboratoriet, at man lager disse partiklene gjennom disse kollisjonene.
Eller at man har tenker seg at disse partiklene da kan altså det man sier, kaller å vekselvirke svagt med vanlig materie, det vil si at de en sjelden gang kan treffe borti et normalt atom, og så skjer det en reaksjon, og så kan da vil det atomet utløse en reaksjon eller noe som man kan måle. Utløse en reaksjon. Jeg så en eller annen dokumentar om en jeg tror det var en kar som i 30 år hadde lett etter dette partiklet langt under jorda. Ja. Med masse måleinstrumenter så sto han og ventet hver dag på at noe skulle treffe disse måleinstrumentene. Ja. Ja. Så da har man rett og slett en diger tank med et eller annet under jorda, og så leter man etter at det skal skje en eller annen reaksjon som man måler da. At det er ett atom i denne tanken som blir truffet og som da gjør en reaksjon som man kan måle. Det er jo faktisk veldig mystisk at det er noe så stort og kraftig og på en måte dominerende ute i universet som vi ikke kan se eller på en måte finne ut av hva det egentlig er. Ja. Vi vet bare at det har en kraft. Ja. Så det er jo, altså den mørke materien, den er jo, det er jo mye mer av den enn vanlig materie. Så du kan si av all materie som finnes, så er det jo, så er jo den mørke materien kanskje 85% da. Men man trenger da den mørke materien for å forklare det man observerer. Så det er jo en, kan si, en hovedingrediens i denne standardmodellen. For universet er at det finnes mørk materie. Mm. Men så har du en hovedingrediens til som er enda mer mindre forstått, som er enda mer ukjent enn mørk materien, og det er det som er blitt kalt, eller som nå heter mørk energi. Ja. Nå går vi dypt inn i mørket. Ja, nå går vi dypt inn i mørket, og du kan si mørk energi er kanskje ikke så opplagt navn som mørk materie. Fordi mørk materie, det er det snakker man om, ok, da er det et stoff som ikke sender ut lys. Ikke sant? Det er greit. Men mørk energi, det, man ville kanskje ikke kalt det mørk energi hvis man ikke allerede hadde mørk materie, ikke sant? Ja. Så mørk er jo denne forstand kanskje mer ukjent, at det er det det betyr. Men mørk energi er i hvert fall rett og slett det som trengs for å forklare at universet utvider seg fortere og fortere. Fordi det, var, det kom som en overraskelse. Det målte man for snart 25 år siden, på slutten av 1990-tallet, som man så på, man målte ganske nøyaktig avstanden til galakser, og så målte man hastigheten, og gjorde dette her på, med avstander, med galakser på forskjellige avstander. Og da så man at universets ekspansjonshastighet, altså hvor fort galaksene beveger seg fra hverandre, den øker. Altså normalt sett så vil man tenke seg at den i stedet sakner. Altså det kan godt hende at altså man trodde jo da og tror for så vidt fremdeles at universet ikke vil kan si, bremses opp og snu og kollapse igjen. Men at galaksene for alltid vil fly lengre og lengre vekk fra hverandre. Men på grunn av tyngdekraften så tenkte man jo at dette her går saktere og saktere. Så det blir jo litt som at hvis du skyter opp noe, en rakett eller for så vidt bygger en ekstremt kraftig kanon, skyter noe opp i været. Hvis du har høy nok hastighet, så vil jo dette kunne unnslippe jorda og bevege seg videre utover universet. Men den hastigheten vil jo ikke øke med tiden. Den vil jo fortsatt gå saktere og saktere. Litt saktere og saktere. Mm.
Men det var jo det motsatte man så med universet. Og da er spørsmålet, hva er forklaringen på det? Og man har en del teorier, og de forskjellige teoriene, ja, noen er enklere, noen er mer kompliserte, men kan si noe, det mest populære er jo knyttet til at kan si, du har en slags energi i det tomme rom da, i vakuum, som virker frastøtende. Du har en energi i universet som på en måte dytter ting fra hverandre og yeah. får det til å yeah. ekspandere fortere yeah. og fortere. Yeah. Og det kan man heller ikke se. Eller, på en måte, eller man kan se at det beveger seg fra hverandre, galaksene. Ja, man kan se at de beveger seg fra hverandre. Man kan måle da, du kan si, hvis man ser utover, så ser jeg langt på store avstander, så ser man jo også tilbake i tid. Da kan man på en måte rekonstruere hvor fort da universet utvidet seg gjennom tidene. Da finner man ut at på et bestemt tidspunkt da, for ja, 2-3 milliarder år siden er det vel, så begynte denne mørke energien å dominere, slik at ekspansjonshastigheten da begynte å akselerere i stedet for. Før det så gikk ekspansjonshastigheten ned. Altså at universet utvidet seg, men utvidet seg saktere og saktere, og så plutselig så begynner det å utvide seg fortere og fortere. Så det man tenker seg er at hvis du har tomt, altså hvis du bare har materie, så vil det jo være sånn at jo mer universet er utvidet, jo større avstand er det mellom galakser, og da vil på en måte tyngdekraften mellom oss og en galakse et stykke unna vil jo etter hvert bli mindre og mindre, fordi den blir lengre og lengre unna. Så til slutt så kommer det jo da til et punkt hvor altså, universet er nesten tomt da, ikke sant? Fordi, ja. Ja, alt altså, vil bare gå bort fra hverandre. Blir mindre og mindre og mindre. Men så har du da med dette vakuumsenergien, så det er på en måte, når universet utvider seg, så er det jo, blir det jo dannet mer og mer rom, ikke sant? Og hvis og det betyr jo da at hvis man tenker at energitettheten da, hvor mye energi det er per volym, per kubikkcentimeter, er konstant, så vil jo denne energien etter hvert ta over da, i forhold til altså, fordi tyngdekraften gjør jo at tettheten av materie blir lavere og lavere, mens når det rommet utvider seg, så vil du jo få mer og mer rom, og med da en konstant energitetthet, så da vil denne ta mer og mer over da, i forhold til hvordan den påvirker, hvordan universet utvider seg. Så det man, og det ser jo ut som om målingene stemmer veldig godt overens med dette at energitettheten i den mørke materien er konstant. Så det passer godt med at dette er snakk om en eller annen form for vakuumsenergi. Men så kunne man også tenke seg at dersom energitettheten øker i denne kan si, mørke energien, så vil det være sånn at da vil faktisk man komme til en tid, altså da snakker vi om kanskje hundrevis av milliarder år frem i tiden, hvor ekspansjonshastigheten går mot uendelig. Så da vil det være sånn at altså det er det man kaller for the big rip da, at alt blir revet fra hverandre, så til slutt så blir jo da galaksene revet fra hverandre, stjerner blir revet fra hverandre, ja, fordi atomene blir revet fra hverandre. Alt beveger seg fra hverandre. Ja. Med en hastighet som da går mot uendelig da. Så
Så det er en, det er et mulig modell da. Men kan si, de beste målingene man har i dag, de er, de klarer ikke å skille mellom et sånt alternativ egentlig, og at bare universet vil fortsette å utvide seg alltid, men at du aldri vil få en sånn uendelig utvidelseshastighet. Mm. Så, men vi vet jo ikke om disse, disse er de riktige modellene. Nei. Så spørsmålet er liksom, hvor, hvorfor dukker da denne mørke energien plutselig opp? Ok, hvis man forklarer det at dette er for vakuumsenergi, så, kan, så har den jo da kanskje alle, alltid vært der, men det er først når universet har utvidet seg så mye som det har gjort nå da, at den virkelig begynner å ta over, at det er laget nok vakuum, eller nok tomrom for eksempel. Altså, for å si det sånn. Ja, for det er jo interessant som du sa at den ikke hadde like mye dominans før. Ja. Tidligere universet. Nei. Ja, stemmer. Så hvorfor slår de inn nå? Altså hvis det er vakuumsenergi, så stemmer det for så vidt. Men man kan også tenke seg at ok, her har man på en måte en effekt, en kraft som da virker i en fase av universets historie. Så da kanskje i en gang i en fjern, fjern fremtid vil virke annerledes. Så det minner jo litt om det jeg da endrer vi temaet litt kanskje. Mm. Men hvis vi går tilbake helt til starten av universets historie, så snakket jeg om ja, at det var en suppe av partikler og stråling, og så snakket jeg om denne kosmiske bakgrunnsstrålingen, og at vi så ujevnheter, at vi ser ujevnheter i strålingen, som da er små klumper som da har blitt i galakser og så videre. Men det jeg ikke snakket om, som også er et viktig spørsmål, det er jo hvor kommer disse klumpene fra i utgangspunktet? Hvorfor er ikke alt helt jevnt en suppe? Hvis det hadde vært helt jevnt, så hadde jo ikke vi sittet her. Nei. Så hva er på en måte frøene til disse klumpene? Og det, skal jeg si, dagens foretrukne, blant de aller fleste i hvert fall, forklaring på det er at dette var noe som skjedde i den første bittelille brøkdelen av et sekund etter Big Bang. Så da hadde du en fase som vi kaller for inflasjonsepoken, som ikke har noe med penger å gjøre, men hvor universet rett og slett ble blåst opp mye, mye kjappere enn senere. Så universet utvider seg, men det utvider seg altså med eksponensielt da, altså det utvider seg ekstremt mye i løpet av en bitteliten brøkdel av et sekund, så ble et område på størrelse med en atomkjerne like stort som en hel galakse. Og så da har man, for å forklare det, så må det jo være en eller annen slags kraft da, som slo inn. Først slo inn, og så slo seg av. Så det ligner jo litt grann på denne mørke energien da, som, altså universet nå akselererer den, av en eller annen grunn. Universet akselererer. Da er det også en sånn, du kan si, fysisk mekanisme som har slått inn, som har startet denne akselerasjonen da. Det skjer i dag, og tilsvarende var det, altså, eller i hvert fall noe som ligner, skjedde da i det første brøkdelen av et sekund, at det hadde denne ekstremt raske ekspansjonen. Så det kan liksom være forskjellige nivåer av utviklingen av universet, så forstår vi kanskje ikke helt hva som skjer nå. Det kan være det, at det er en kobling der som er dypere enn det vi har skjønt mellom epoken i dag og den veldig, veldig tidlige fasen. Men
det som skjedde da, det er at når universet utvider seg så fort, så har du at vakuum, altså det tomme rom, er jo i kvantefysikken så er ikke det helt tomt. Nei. Fordi du har hele tiden så danner du da fra intet så får du dannet partikkel-antipartikkelpar som plutselig oppstår og så går de sammen igjen og utsletter hverandre. At dette hele tiden skjer, at du får dannet sånne i et vakuum, i et som vakuum. Man egentlig skulle tro det var helt ja. Tomt og dødt. Ja, stemmer. Og hvis dette da skjer i et univers som utvider seg ekstremt raskt, så vil det kunne dannes et par som da ikke klarer å gå sammen igjen. Fordi de har da blitt blåst så langt fra hverandre av universets ekspansjon, at altså, ingenting kan jo bevege seg fortere enn lyshastigheten, ikke sant? Men universet da, selve rommet kan jo gjøre at ting, avstanden mellom ting øker med en hastighet som er høyere enn lyshastigheten. Mm. Da er det ikke noe som beveger seg høyere enn, med en hastighet større, da er det rett og slett at selve rommet ekspanderer, som gjør at hastighetene blir, avstandene øker med en større hastighet. Ja. Det er ikke så lett å forestille seg. Rommet beveger seg, utvider seg fortere enn lysets hastighet. Ja. Ja. Men da skulle man jo tro at det går fortere enn lysets hastighet. Ja, men ja. Du kan si disse partiklene, de sitter jo stille ja. I et rom som utvider seg. Så det er det som gjør at du kan si at det er lov likevel da. Mm. Men det betyr jo da at når du får dannet disse partiklene, og så blir de så langt unna hverandre at de ikke lenger kan nå hverandre, så blir du jo da sittende igjen med disse partiklene. Og da er ikke rommet helt jevnt lenger. Altså da har du, kan si, bitte små frø til ujevnheter som kan vokse senere. Da. Så det er det man tror rett og slett er opphavet til all struktur wow. i universet. Og man kan regne på det da, altså forskjellige modeller for hvordan denne inflasjonsepoken var, og sammenligne det med målingene av den kosmiske bakgrunnsstrålingen, og se at ja, det er noen modeller som stemmer godt overens med det man observerer, og da med også hvordan ting har utviklet seg senere da, og blitt til galakser og så videre. Så, derfor er jeg så glad for at det finnes sånne folk som deg. Men finnes det flere universer? Det er vanskelig å si svare ja eller nei på. Altså, ja, det er veldig mange av de tingene vi har snakket om i dag som er vanskelig å si ja og nei til. Da. Ja. Altså problemet er at når vi snakker om liv i universet, så er det jo enkelt å si at ok, men da trenger vi bare bedre følsomme instrumenter. Altså hvis det er der, så vil vi kunne finne det i prinsippet før eller senere. Hvis det ikke er uhyre sjeldent. Slik at det kanskje ikke finnes i vår egen galakse i det hele tatt, for eksempel liv på noen andre planeter i vår egen galakse. Men hvis det er sånn relativt normal foretelse at oppstår liv på planeter i riktig avstand fra sin stjerne, så kan man tenke seg at vi kan finne det kanskje om 10 år, hvis vi er heldige, eller 5 år til og med, eller kanskje vi finner det om 100 år, jeg vet ikke. Men i hvert fall, i prinsippet så kan man tenke seg målinger som gjør at man får svar. Ja, bedre og bedre og bedre målinger, ja. Og ikke sant? Man finner til slutt en planet med oksygen, ja. Og så, ikke sant? Ja. Så da kan man tenke seg at vi vil få svar med bedre målinger. Men problemet med dette her med teorien om at det finnes flere universer, det er at
Det er vanskelig å tenke seg en type observasjon som vil gi oss svar på det. Hva er det vi skal måle på en måte? Altså det at kan si, universet har gått gjennom denne inflasjonsepoken, da, hvis den har gjort det. Foreløpig så har vi jo bare du kan si, en teori som stemmer veldig godt med det alt som har skjedd senere, og det vi måler i dag. Men vi vet jo ikke om det er den riktige teorien. Men hvis man da utvider den teorien litt grann og sier at ok, men her har du et område som har utvidet seg med ekstremt hurtig i en fase i tidligere universets historie. Og som da har vært opphav til og dette om, alt vi ser rundt oss i dag. Og at dette området som utvider seg veldig kjapt, veldig hurtig, tidlig i den første brøkdelen av et sekund, det er mye større enn det vi klarer å observere. Men det er likevel kanskje bare et område i noe som er enda større. Og det som er enda større kan ha andre områder som plutselig da utvider seg kanskje til andre tider, og på andre måter utvider seg tilsvarende. Og da blir det på en måte en slags... Og da blir dette på en måte, ja, det vi kan kalle et multivers, da, ikke sant? Mm. At hver som boble som plutselig begynner å utvide seg, det blir et univers. Og så, men, det blir som et brett med rosinboller, da. Ja, som, kanskje. På den enkleste mulige måten, hvis man skal forklare det. Ja, ja. Så du kan lage en teori, som på en måte, hvor du baker inn alt dette. Ja. Og som ja, er forenlig med alt vi observerer. Men det er veldig vanskelig å teste den. Ja. Altså det å se denne andre boblen da, som utvider seg et annet sted, det er det litt vanskelig å tenke seg hvordan vi skal påvise det. Mm. Fordi, ikke sant, du sa uansett hvor vi ser rundt oss ut av jorda, så ser man jo tilbake i tid, mm. Så ser man dette røde som snakket om tidlig delen av universet, mm. Og utenfor der igjen er det helt mørkt. Altså, du kan si, det er jo på en måte, hvis vi ser på den bakgrunnsstrålingen, ja. Fra 400 000 år etter starten, så er det ugjennomsiktig. Mm. Lenger tilbake er det vel ugjennomsiktig. Si. Altså det blir på en måte, det blir på en måte som når vi ser på den bakgrunnsstrålingen, så blir det på en måte å se opp på himmelen når det er skyet, og se på undersiden av en sky. Vi vet at det er mer sky enn bare den overflaten vi ser, undersiden av skyen. Mm-hmm. Men vi klarer ikke å se det. Vi klarer ikke å se gjennom den. Eller? Vi klarer ikke å se gjennom den. Ja. Så det blir litt sånn med det som er tidligere da, enn kosmiske bakgrunnsstrålingen, det som er lenger ute enn den. Fordi kan man i teorien, ikke i teorien, men kan det være at man kunne sett forbi det noen gang? Ja, faktisk. Fordi ja. I disse kjernereaksjonene, sånn helt de første minuttene, så blir det også dannet en type partikkel som kalles for nøytrinoer. Nøytrinoer har den egenskapen at de kan passere tvers gjennom vanlig materie, altså tvers gjennom jordkloden, uten at de blir stoppet av vanlig materie. Så man har rett og slett, som, på samme måte som man har en bakgrunnsstråling av lys da, som altså vi observerer det som mikrobølgestråling, men i starten så var dette her lys, synlig lys. Men
man har en, denne bakgrunnsstrålingen av elektromagnetisk stråling, og så har man i tillegg en sånn bakgrunn av nøytrinoer fra da i første minutten av Big Bang. Og den er det jo i prinsippet mulig å måle, men det, vil, det er langt utenfor det rekkevidde for du kan si, våre instrumenter i dag. Vi kan måle innholdet av nøytrinoer i universet indirekte ved å se på hvordan galakser klumper seg, for eksempel. Så vi ser ut 13,8 milliarder år, så er det som en sky da, som vi ikke kan se gjennom ja. Rundt oss ja. Hele veien. Ja, det stemmer. Så du kan si, for å si noe om hva som kom før det, så har vi da altså, noen metoder er jo da å måle mengdeforholdet med det, mellom de forskjellige grunnstoffene som ble dannet enda tidligere. Og så kan vi se på si, disse ujevnhetene i denne bakgrunnsstrålingen og prøve å tolke det for å si hva som skjedde før. I et multivers kunne du kanskje sett forbi den skyen og ut? Jeg tror det ville vært... Jeg ser ikke helt for meg hvordan det ville foregå. Altså det er noen modeller hvor man tenker seg at det kan... Hvis man har flere universer... Du kan si tilgrensende universer, at det på en eller annen måte vil kunne lage et avtrykk i denne bakgrunnsstrålingen. Men det har man ikke sett noe tegn til, til nå. Det er noen som har påstått og har funnet et mønster, men så er det andre som, blant annet... kolleger i Oslo som er veldig langt fremme når det gjelder å tolke denne bakgrunnsstrålingen, som har gått grunder inn i det og sett at det stemmer ikke det signalet de, de trodde de så. Ok, Håkon. Men du, altså for de som ikke vet da, James Webb ble skytet opp for, når var det nå? Det var første juledag. Første juledag? Ja. Og har vært gjennom en spennende prosess med, det er jo et ekstremt avansert instrument og teknologi og teleskop og hele pakka. Ja. Det var det sto, det har tatt cirka 30 år å utvikle noe sånt. Ja, 26-28. Altså selve, du kan si, ideen om et sånt stort infrarødt romteleskop kom på midten av 1980-tallet, og så var det en workshop i 1989 som begynte liksom å gå litt lenger for å konkretisere dette, men liksom i sin nåværende form, så, og selve byggingsfasen, det er sånn litt inn på 2000-tallet, at man virkelig satt i gang å bygge hardware. Da. Som du skriver det, så mener du da sikkert fra idéstadiet til... Ja. Fra idéstadiet. Så. Altså noe som 80-100 milliarder norske kroner. Ja. Det er det. Så det... Det er verdt penger? Ja, jeg mener jo det. Ja. Det er... Altså hvis man sammenligner det da med ja, forgjengeren i anførselstegn, Hubble Space Telescope, så er det omtrent på samme prisnivå. Så ja, det er jo da ikke bare NASA, USA, men det er jo også da European Space Agency, europeiske romorganisasjon, hvor Norge er med. Og så har du Kanada i tillegg. Så det er jo skattebetalerne i alle disse landene som har finansiert det dette. Det er vårt. Ja, det er det. Ja. Vi har en del av det. Men så vil jo forskere da fra hele verden kjempe om å få litt tid på denne teleskopet.
Ja. Og det har du fått. Ja, så akkurat det har jo foregått på flere måter. Altså du har disse teamene som har bygd instrumentene, som har jobbet med dette i 20 år. De har garantert tid, spesielt det første året så har de en ganske stor del av den observasjonstiden, så cirka 40%. Og så har du da resten av tiden, så har du noen prosjekter som kalles for early release science. Altså det er prosjekter som kan gjennomføres veldig tidlig i løpet av de tre første månedene. Da er det 13 prosjekter, så jeg er med på ett av de prosjektene. Men dette er da prosjekter som er innvilget under forutsetning at her skal dataene frigjøres med en gang. Ja. Man skal ikke ha noen, du kan si, tid hvor man kan sitte og ruge på dataene for seg selv og uten at noen andre får se dem. Var det mer sånn før, eller har det vært opp? Altså, det er det som er det vanlige, egentlig. Ja. Så det med liksom at ting skal ut med en gang, det er mot det som er det vanlige, egentlig. Så for eksempel disse da, teamene som har bygd instrumentene, de får da eksklusiv tilgang til dataene sine i 12 måneder. Og så blir det frigjort og lagt ut offentlig, så hvem som helst kan laste det ned. Men grunnen til at man ville ha data offentlig tilgjengelig så fort som mulig, er jo at man visste jo ikke hvor lenge James Webb-teleskopet faktisk ville fungere. Det er designet for å fungere i minst 5 år. Og hvis man da hadde da at det første året så tok man observasjoner, og så ville det være hemmelig for alle enn, du kan si, de teamene som eide observasjonene i 12 måneder, så ville det være en ganske dårlig utnyttelse av James Webb-teleskopet, ja. Hvis det bare var oppe i 5 år. Så man besluttet da å liksom peke ut noen prosjekter som skulle frigjøre dataene med en gang. Men så i tillegg så er det jo da ordinære prosjekter, så jeg er med på to av de hvor man da skal hvor vi da har eksklusiv tilgang til dataen i 12 måneder, som også skal gjennomføres det første året, men ikke nødvendigvis de første 3 månedene. Hvordan er det tilgang til et leketøy med de 100 milliarder da? Det er jo veldig, veldig spennende. Altså, jeg lurer veldig på hvordan disse dataene faktisk vil se ut. Ja. Fordi de er jo, altså på noen av disse bølgelengdeområdene, altså det som er spesielt med James Webb-teleskopet er jo at vi ser i infrarødt lys på bølgelengder som da ikke har blitt målt noe særlig av tidligere teleskoper, i hvert fall ikke så følsomt. Så på noen av disse, da snakker vi om lys som har en bølgelengde som kanskje er sånn 5-6 ganger lengre enn bølgelengden til synlig lys. Da. Så på disse bølgelengdene så er det jo da, vil James Webb-teleskopet være for en del type målinger mer enn 1000 ganger mer følsomt enn noe vi har hatt tidligere. Så da vet vi jo egentlig ikke hvordan ting vil se ut. Da. Nei. Når vi ser, altså vi skal jo bruke på disse tre prosjektene, over disse tre prosjektene så er det jo så har vi jo totalt 99 timer observasjonstid. Og hva er de tre prosjektene går ut på? I utgangspunktet så handler det om å se i mye høyere detalj enn tidligere inn i galakser som ligger veldig langt unna. Så da ser vi tilbake til mellom, ja, vi ser tilbake mellom 11 og 12,5 milliarder år. Så den fjerneste av de galaksene vi skal studere, den ser vi da sånn, ja, en drøy milliard år etter Big Bang. Sånn så ut da.
Og når du sier se, for dette her, man har jo, det er jo noe man, jeg ofte lurer på. Du har jo disse fantastiske Hubble-bildene, ikke sant? Ja. Og så sier du se. Ja. Og så lurer jeg på da, hva mener du egentlig med å se? Hva er det du ser på? Ja, vi kommer til å ta pene bilder, sånn ja. Som ja, Hubble-teleskopet har gjort, men på andre bølgelengder. Og tildels litt skarpere. Og så kommer vi også til å måle spektret. Det som er, altså da sprer det jo lyset ut i masse bølgelengder, og så ser du på hvordan lyset varierer. Intensiteten varierer med forskjellige bølgelengder, og da kan man se for eksempel da avtrykk av forskjellige grunnstoffer som ja, hydrogen, oksygen, nitrogen. Når du snakker om så langt tilbake som du skal, holdt jeg på å si, du sier jo se, men forske på, er det da bilder dere ser, eller er det liksom data? Altså det er både bilder og spektra. Ja. Ja. Så, hva vil du se på sånne bilder, så langt tilbake i tid? Ja, altså det, du kan si, i utgangspunktet, hvis man ser en galakse som ligger så fjernt da, som 12 milliarder lysår unna, så vil den bare se ut som en bitteliten flekk på bildet. Ja, det var ikke bare sant. Bare noen få piksler. Men så er det sånn at vi har valgt ut noen bestemte galakser som er forstørret opp ved, gjennom en effekt som kalles for gravitasjonslinsing. Og da er det rett og slett at på grunn av tyngdekraften da, så har lyset blitt avbøyd på sin vei mot oss fra disse fjerne objektene. Så vi har valgt ut noen galakser som da ligger rett bak store ansamlinger av masse. Altså rett og slett klumper av galakser, eller galaksehoper, som vi kaller det. Så der er det så mye galakse at disse her bøyer av lyset fra ting som ligger bak. Og da ser vi, og da kan det være sånn at vi kan se flere bilder av samme objekt, fordi lyset kan ta forskjellige veier rundt denne linsen. Det er helt vanvittig. Og så blir bildet av de fjerne galaksene, de blir forstørret opp. Så du har jorda her, og så har du den galaksen langt her borte, den ja. Tidligere, ja. Og mellom der har du en helt hopetall klumpet opp med masse galakser, ja. Som fungerer som en, som en linse. Som en linse, ja. Ja. Så et slags forstørrelsesglass. Fordi lyset bøyer seg rundt fra den galaksen. Ja. Ja. Wow. Lyset bøyer seg rundt, og så blir det fokusert i vår retning. Så da ser vi rett og slett en forstørret bilde av en fjern galakse som i utgangspunktet bare ville vært noen få piksler, som da blir forstørret så mye opp at vi kan se detaljer inni galaksen. Vi kan se hvor det dannes stjerner, vi kan se hvor det er det støv, hvor er det gass, hvor er det, ja, hvor er det vinder, altså unge stjerner som lager kraftige vinder som blåser ut materie fra galaksene. Mm. Vi kan se detaljer da av de fysiske prosessene i disse galaksene som vi ellers umulig kunne ha sett da, mm. på grunn av denne forstørrelseseffekten. Så det, da har vi valgt oss ut rett og slett, helt i starten så har vi rett og slett valgt ut galakser som er hvor denne forstørrelseseffekten er veldig, veldig kraftig. Så disse galaksene er noen av de lyssterkeste vi kjenner på den avstanden, fordi de er forstørret opp da. Og så da tenker vi at vi vil få... Hva er det du ønsker? Hva er det dere håper å få ut av det? Altså, vi håper jo å... du kan si sammenligne, altså det er flere spørsmål egentlig, og flere grunner til at vi har valgt ut akkurat disse galaksene. Så, men til syvende og sist så prøver vi jo på en måte å forstå hvordan galaksene har
blitt seende ut sånn som de gjør i dag, da. Hvordan de har utviklet seg fra starten da, og til i dag. Vi har noen mysterier knyttet til det at vi ser galakser langt ute, da. Altså veldig langt tilbake i tid, som ser veldig, kan si, bråmoden ut for alderen sin. Altså vi ser tilbake, den fjerneste jo da nesten bare 1 milliard år etter Big Bang, men den har allerede rukket å lage så mange stjerner, eller samle så mye materie, produsere så mange stjerner inni galaksen, at den er ikke, altså den er ikke fullt så stor som Melkeveien, men det er kanskje halvparten omtrent. På veldig kort tid da, så har den klart å bygge opp så mye masse i stjerner, og så ser vi også at de stjerner som faktisk er der, der er en god del gamle stjerner. Og det vi kan gjøre med James Webb-teleskopet er å analysere, du kan si spektret, detaljer inni den galaksen, lyset på forskjellige bølgelengder som forteller, og da kan vi rekonstruere når disse stjernene ble dannet. Så hvor mange ble dannet 200 millioner år etter Big Bang, hvor mange ble dannet 500 millioner år etter Big Bang, og hvor mange ble dannet 1 milliard år etter Big Bang. Altså vi rett og slett kunne rekonstruere historien til den galaksen, ikke bare som helhet, men sånn hver enkelt del av galaksen da. Hvordan den har blitt bygd opp gjennom tiden da. Så det er liksom å fortelle historien da, om hvordan universet har blitt seende ut sånn som det gjør i dag. Spennende da. Ja. Hvor begynner den dataen og bildene å pumpe inn da? I utgangspunktet så skal James Webb-teleskopet komme i normal drift 6 måneder etter oppskytning. Så det blir jo rundt sankthansaften da, ja. Det ble skutt opp rundt julaften. Så, og så er det kanskje pluss minus noen uker da. Og når har dere fått deres tid? Nei, altså det ene prosjektet skal jo da gjennomføres i løpet av de 3 første månedene. Vi vet ikke akkurat når, det er ikke blitt bestemt enda rett og slett. Fordi det er rett og slett de som drifter dette teleskopet da, som sitter, altså de sitter ved Johns Hopkins Universitet i Baltimore. Der er det et institutt som heter Space Telescope Science Institute, som har drevet Hubble-teleskopet, altså daglig driften da, og liksom kontrollere hvor det peker. Og der vil du også kontrollere James Webb-teleskopet. Så det som vanligvis skjer er at man på en måte lager en sånn plan for året først, og så får man en sånn tentativ beskjed om at dine observasjoner vil bli tatt den og den i det og det intervallet da. Sånn mellom oktober og november for eksempel. Altså. Ja. Og så lager de en mer detaljert plan sånn for et par uker av gangen. Så da får man en e-post sånn 2 uker før som sier at nå har vi satt av tid mellom klokken det og det den datoen og klokken det og det den datoen. Og så får man en e-post når det er ferdig, og nå kan du laste det. Da kansellerer du vel ukas møter? Ja, altså, man, da det man rydder av tid for å se på det når dataene kommer ned. Ja. Gleder teamet seg, eller? Ja. Ja. Nei, det blir utrolig spennende. Og så er det jo det at fordi man på en måte aldri har hatt så dype, detaljerte målinger og bilder på disse bølgelengdene, så er det jo veldig rom for overraskelser. Ja. Og det vi gjør er jo, ja, med at vi ser på disse her disse gravitasjonslinsene da, der ute, så er det jo ikke sånn at det er jo ikke bare den galaksen vi er interessert i som blir forstørret opp, det er jo alt annet. Så dette er jo noen av de beste områdene å lete etter ting som ligger enda lenger unna, som vi ikke kjenner i dag, ikke sant, og se enda lenger tilbake i tid. Så et av håpene med James Webb-teleskopet er jo på en måte at vi skal se helt tilbake til de aller første galaksene som ble dannet, kanskje 100-200 millioner år etter Big Bang.
Og noen sånne galakser kan jo da dukke opp i noen av disse bildene, ikke sant? At vi ser dem. Så noen av de første galaksene i universet. Ja. Hmm. Så det er jo veldig, veldig spennende, fordi det er ikke sånn at vi vet akkurat hva vi kommer til å se. Det er ganske stort sprik i forskjellige modeller, forskjellige teorier for akkurat når ble de dannet, hvor store er de, hvor klumpet er de første galaksene. Så det er liksom bare å vente og se hvordan ser dette her ut, altså. Det blir spennende. Føler man at det er mye overraskelser der ute innenfor mange av disse observasjonene som kan komme? Ja, det tror jeg. Ja? Ja. Det er, altså, du kan si det historien har lært oss er jo at hver gang man på en måte bygger et nytt instrument som er som klarer å gjøre målinger som er veldig mye mer følsom enn alt som er tidligere, alt som er gjort tidligere, og særlig på et litt annet bølgelengdeområde, så vil man jo alltid finne overraskelser. Altså. Ja. Det er liksom alltid noe man ikke har tenkt på som dukker opp. Mm. Utrolig spennende. Jeg gleder meg til å... Du må prøve å komme tilbake hit etter du har fått dataene dine og sett på bildene en gang. Ja, det... Det har vært gøy å høre hva dere har funnet ut og lært. Ja, det kan jeg gjerne snakke om. Ja. Det blir kjempespennende år for dere, da. Det gjør det. Mm. Så, nei, altså, du kan si... Vi vet jo ikke akkurat når på året alle disse observasjonene blir gjort, så det kan jo være noen blir tatt i denne sommeren, og noen blir tatt neste sommer da, på slutten av det første året. Ja. Wow. Takk for all denne veldig interessante informasjonen om universet da, og mysteriene der ja. Ute. Takk for at jeg fikk komme. Det var ja, fint å være her. Jeg ønsker deg og teamet ditt masse lykke til. Tusen takk. Med tiden som kommer. Og det blir kjempegøy å høre hva dere lærer. Og jeg håper jo at vi finner ut masse nye spennende overraskelser. Det tror jeg kan love deg at vi gjør. Ja, kult. Tusen takk, Håkon Dahle. Bare hyggelig.